assisterende rektor på Heltberg private gymnasiet. Bli med, så får du se på skolen vår. Videre i denne videoen så vil dere få en omvisning av Heltberg private gymnas Bislett. Dere vil også bli satt inn i vår pedagogiske modell, som er litt annerledes enn den vanlige, tradisjonelle skolen. Vi vil snakke med noen elever som går på skolen. Vi vil også snakke med noen elever som har gått ut fra Heltberg og som nå studerer på høyere utdanning. Vi vil snakke med inntakskontoret om søknad og hvordan dere søker hit. Dere vil også få et innblikk i mentorens hverdag og hva en mentor her på Heltberg private gymnas Bislett er, før vi går over og ser litt på karriereveiledning, som er en viktig bit i det som også skjer etter videregående skole. Helt avslutningsvis så har vi Zoom-rom, hvor du kan stille litt spørsmål og snakke med både lærere, elever og ledelsen, hvis det skulle være noen spørsmål. Her er Heltberg Bislett og vår skole, så velkommen inn. På vår skole så starter vi med lærerværelse, så det første du vil se er lærerværelse. Vi har også et oppholdsrom hvor dere som elever har muligheten til å ta en pause når dere trenger det. På Heltberg Bislett så har vi kaffe og kakao til alle sammen. Her må dere ha en kaffekopp med lokk, for vi må ikke ødelegge noe av utstyret vårt. Videre inn i etasjen her så har vi fem seminarrom, som vi kaller det. Vi har et stort og flott auditorium, hvor vi har plass til mange. Ellers så er de fleste rommene våre ganske små, som dette seminarrommet. Heltberg Bislett er en Montessori-inspirert skole. Det betyr i praksis er at ca. 50% av hverdagen vil være inne i disse seminarrommene, og hvor man på en måte vil ha litt mer den der klassiske undervisningen som man kanskje er vant til. Den andre 50% ønsker vi at dere som elever skal ha litt fleksibel. Vi ønsker at dere elever skal være med og styre deres hverdag. Derfor er den siste 50% noe vi kaller arbeidstid. Den gjennomfører dere her ute i arbeidsrommet. Her vil det alltid være veiledere til stede som kunne hjelpe deg med det du trenger hjelp til. Så hvis du har en matteoppgave eller et tema i matte som du synes er kjempevanskelig, så kan du jobbe mye mer med dette temaet en uke. Da kan du bruke mattelæreren mye mer enn de fem timene som kanskje er satt av til å bruke til matte. Det betyr at hverdagen din vil være mer fleksibel, og du får muligheten til å styre den mer selv. Vi ønsker dette, og vi ønsker at våre elever skal få dette ansvaret, og få muligheten til å også velge selv og bli selvstendige, og vi skal hjelpe våre elever å bli selvstendige til det som kommer etter videregående skole. I den prosessen med å hjelpe dette, så får hver enkelt elev sin mentor. En mentor er en utvidet kontaktlærerfunksjon. Den skal ikke bare følge opp fravær og sånne ting, den skal også hjelpe eleven med å prioritere det faglige, men også hjelpe den med det sosiale hvis det skulle være behov for det. Hver mandag morgen så vil elevene møte sin mentor, hvor de kan planlegge uken, eller ta opp enkelte ting som de ønsker å ta opp med mentoren sin. Det er viktig at elevene legger en plan for uken, og hvordan de har tenkt å bruke denne arbeidstiden her ute. Nå skal vi høre litt fra Kristina, som er mentor for både VG1, VG2 og VG3 elever her på Heltberg Bislett. Yes, jeg heter Kristina Årekål, og jeg har jobbet her på Heltberg i mange, mange år. Jeg underviser i norsk og historie, og i tillegg til disse fagene så er jeg også mentor. Og nå lurer du sikkert på, hva er en mentor? Og en mentor er egentlig litt annerledes enn en kontaktlærer, eller ganske likt en kontaktlærer, men i tillegg så har vi også mer ansvar for at du trives på skolen,
Du kommer I en mentorgruppe med 14 andre elever, og det kan da være elever fra VG1, VG2, VG3. Og hvorfor vi gjør det på den måten for at dere skal ha muligheten til å bli bedre kjent med hverandre på tvers av trinnene, slik at vi kan styrke det sosiale, men også det faglige. Og så I tillegg så har vi da hver mandag morgen klokken 9 så møter vi mentorgruppa for å planlegge uka, se på hva som skjer. Hvis du kanskje trenger hjelp til å kontakte noen faglærere, eller hvis du har andre utfordringer og så videre. Så basically så altså en mentor i tillegg til det å ha ansvar for fravær og slike ting, så det også, mentoren også en slags kontaktperson mellom deg og de andre faglærerne. Her på Heltberg Bislett så opererer vi ikke med lekser. Vi opererer med noe som vi kaller ukesoppgaver. Ukesoppgaver en del av undervisningen til eleven, og vil være en del av den kunnskapen og det de skal sitte med, den kompetansen de skal ha. Så det betyr at hvis man som elev flink til å bruke arbeidstiden og gjøre de ukesoppgavene, flink til å spørre medelever, flink til å spørre veiledere som her ute, så har man ikke lekser man må gjøre på kveldstid. Vi på Heltberg Bislett ønsker også at våre elever skal kunne jobbe mye sammen. I den forbindelse så disse lokalene og muligheten til å benytte arbeidsrommet også etter skoletid til stede. Så alle elever som ønsker å sitte her så mye de vil, får muligheten til å gjøre det. Vi får veldig mange gode tilbakemeldinger på at elevene trives I denne skolehverdagen. Så la oss høre på hva noen av våre elever sier om oss som skole og sin skolehverdag. Jeg synes at den modellen vi har på Heltberg har vært veldig fin å jobbe med. Jeg trives veldig, fordi jeg liker folkene, jeg liker lærerne. Lærerne veldig forståelige, de lytter til deg når du stiller spørsmål og prøver å hjelpe deg så godt de kan. Jeg synes det et ganske bra skolemiljø, det et ganske bra sosialt miljø. Tett oppfølging med elever og lærere. Og ikke minst så har vi så flinke og dyktige lærere som gjør at fagene går ganske enkelt og at samarbeid mellom elevene også blir bra ettersom at elevene så engasjerte. Jeg synes den modellen fungerer ganske fint fordi at jeg får tid til å gjøre lekser på skolen. Og jeg synes at overgangen fra den vanlige skolemodellen har vært veldig fin. Det har vært veldig deilig å ha mer frihet til å jobbe med oppgavene I lengre tid. Man har på en måte den der ansvaret. Det har jo jeg på en måte hatt behov for I alle andre felt også. Da. Om jeg sliter med noe I matte eller trenger hjelp I matte, så kan jeg spørre mattelæreren om hjelp når læreren tilgjengelig. Jeg definitivt mer klar enn det jeg ville vært for videre studier etter videregående nå som jeg har gått på Heltberg. Fordi vi har litt mer selvstendig jobbing, jeg har fått mer struktur på hvordan jeg skal jobbe. Og det blir lettere å sette opp timeplan etter studiene, tenker jeg, etter at jeg har gått her. Nå har dere fått sett og hørt litt på hvordan våre elever opplever skolen. Men la oss også snakke med noen elever som har gått på Heltberg, og som nå har gått videre etter videregående skole. Jeg heter da Arsha, og jeg gikk jo her I fjor. På Heltberg Bislett, og nå studerer jeg medisin på UiO. Trivdes du med å gå på Heltberg Bislett? Heltberg Bislett nok et av de beste valgene jeg har tatt I livet mitt, og det fordi det har gitt meg et godt grunnlag for videre utdanning. Hva trivdes du best med? Det var nok det sosiale, og også lærerne som tok godt vare på meg. Nå har du begynt på høyere utdanning, og hatt et tungt studie. Hvordan har overgangen vært? Jeg vil si at overgangen for meg og mange andre som har gått på Heltberg har vært lettere I forhold til kanskje mange andre. Fordi at vi har hatt en timeplan som består av seminarundervisning og studietid. Og mye av universitetet, altså mange av universitetene bygger på samme prinsippet. Så overgangen har vært litt lettere. Her på Heltberg Bislett så starter skolehverdagen hver dag klokka 9. Så alle elever skal være på skolen klokka 9 hver dag. På
På grunn av vår pedagogiske modell så har vi ingenting som heter fritime midt på dagen. Det gjør at vi kan komprimere dagen på en annen måte, og skoledagen vil vare fram til 16:45. På tirsdager vil dere slutte tidligere, og på fredager vil dere slutte tidligere. Så fredag i år så har vi 12:45 som avslutning. Så har du gjort alle ukesoppgaver og gjort det du skal og vært effektiv gjennom uka, så får du tidligere fri på fredager og får mindre å gjøre. Videre nå så skal inntaksavdelingen med Liv og Regine fortelle litt om hvordan du søker her på Heltberg Bislett. Hei, jeg heter Live og jobber som administrasjon og inntaksleder her på Heltberg Bislett. Og jeg heter Regine og jeg jobber også i administrasjonen her. Nå skal vi fortelle dere litt om hvordan dere kan søke skoleplass her på Heltberg. Det første dere må gjøre er å fylle ut et skjema på nettsiden vår. Det ligger på heltberg.no, søk skoleplass. Når du har fylt ut skjema og sendt det, vil du få en automatisk e-post og sms tilbake, hvor det står hva dere skal gjøre videre. Da er det viktig at dere sender oss karakterutskriften deres fra første termin i 10. klasse. Vi er ikke på Vigo, det betyr at vi er avhengig av at dere sender oss karakterdokumentasjonen, slik at vi kan behandle søknaden deres. Kan du fortelle litt om hva som skjer etter det, etter 1. mars, når man har søkt? Ja, for det er jo søknadsfrist for å være med på førsteinntaket 1. mars. Etter det så er det sånn at vi vil behandle alle søknader som har kommet inn. Og så vil vi sende ut tilbud, det blir vel cirka i april. Det stemmer. At da blir det sendt ut tilbud for dem som får skoleplass. Riktig. Og neste skoleår så koster det 23 000 totalt for å gå på Heltberg Bislett. Det inkluderer en ny Mac og alt av lærebøker som er e-bøker, det er det vi bruker her. Man får også skolesekk og dekket alt av aktiviteter vi gjør her i nærområdet. Ja, dere lurer kanskje på hva snittet for neste skoleåret. Det gjør jo for så vidt vi også. Men tidligere så har det logget på cirka rundt 4. I tillegg så må man ha god i orden og atferd. Snittet vil jo variere fra år til år, så vi anbefaler uansett alle sammen å søke. Hvis det er noen av dere som har lyst til å komme og besøke oss her på skolen fysisk, så er det mulig. Da må dere sende oss en mail, og så avtaler vi det i forhold til smittevernsregler. Hvis det er noen som lurer på noe angående inntak eller andre administrative ting, så ta gjerne kontakt med meg eller Regine på telefon eller e-post. Vi sitter også på bygget her i andre etasje. En ting som er viktig for oss på Heltberg Bislett er å hjelpe dere med selvstendiggjøring og gjøre dere klare for det som skjer etter videregående skole. Gjennom vår karriereveileder så begynner vi allerede i VG1 å forberede dere på det som skjer etter videregående skole. Sånn som vi kan se allerede nå, så sitter Stian allerede og har en samtale og rådgivning sammen med noen VG1-elever. Men nå kan vi høre mer på hva Stian har å si om karriereveiledning her på Bislett. Yes, hva skal jeg bli? Det er sikkert mange av dere som har tenkt på. Nå sitter jeg her 15 år, kanskje 16 noen av dere, og så vet dere det at dere skal jobbe til dere kanskje er 75 år. Vi har jo en plan for det her på Heltberg, og hva du skal bli, det er jo noe som vi begynner å kartlegge allerede når dere begynner her på VG1. Da har vi noe som kalles for en proffrådtest, som er en kartlegging av interesser og litt hva man ønsker å drive med. Det er jo for å sikre at dere tar gode fagvalg som dere er fornøyd med, og etter hvert når dere skal begynne å orientere dere i yrkeslivet, så får dere hjelp til det allerede fra starten av på VG1. Hvor testverktøyet fra Proffråd hjelper dere med å kartlegge interesser, man finner ut av sine egne verdier, man ser litt på evner og anlegg, og hvordan det er satt opp mot det å ta en beslutning om et yrke i fremtiden. Nå har vi vært gjennom en omvisning her på Heltberg Bislett. Dere har fått vite litt mer om den pedagogiske modellen, fått snakket med noen av våre elever og noen elever som har gått her tidligere.
Vi håper dere har fått muligheten til å bli bedre kjent med oss, og at vi har gjort et godt inntrykk. Nå går vi over til den interaktive delen. Her vil dere møte på elever og lærere. Klikk dere på den linken dere har meldt dere på, så ses vi der.